Tusen takk. Jeg skulle ønske at det var nettopp begraven. Det 2009, da, så litt den tiden siden. Men vi er ikke ferdig med plassen enda. Så sånn sett ser vi ganske nye data. Ja. Som institusjon har ting som egentlig vært analysert ut fra rent juridiske og politiske perspektiv. I tråd med dette her ønskes det i seminarteksten som vi fikk uttelt å få fram ting som arkeologisk kulturminne og kaste lys over de lange linjene i historien frem til det folkestyret vi har i dag. Rent konkret blir jeg spørt et element ved tidligst ting til struktur, fysisk utseende og geografisk plassering. Helt på tampen her så blir vist til at du ønsker å få fram hva slags aktiviteter som fant sted på tinget. Og akkurat dette her, det blir det som vi kommer til å gripe fattig av. For sistnevnte åpner for en rekke øvrige spennende problemstillinger med tinget, utover rent formelle og det offentlige og juridiske. Skal vi se. Fra sagatekstene, de er rik på skildringer med det folkeliv og den fest som tinget representerte. De omtaler både handel, ulike former for konkurranser og en rekke ulike typer underholdning. Hopper man frem i tid, så ser man noen samme meningsinnhold eller konnotasjoner med ting er bevart, da, helt opp til 1800-tallet. Vi har to sitat her, men skal ikke tenke å lese så nøye, men det er jo morsomt. Det første her er, sier følgende, man kan, men sværest marknaden sto av seg på Hornes, om hausten, det kallet den marknaden Hornes ting, av de han stod i samme stund som tinget. Det var så lagligt å møtes på Hornes, og så har man en ganske artig bemerkning av en annen Torge Nostad. Hornes ligger midt i røret, og her møttes da, som jeg ser, folk fra en rekke ulike landskap. Så det var veldig sentralt i hans livsoppfattelse. Neste eksempel er et litt annet form for ting. En av de alminneligste friluftsleker som vårt folk har dyrket i oldtidene, så vel som i nye tider, de såkalte hesteting, eller skeid, som de også og vel så hyppig benevnes. Om disse er minnet bevart i nesten hver eneste bygd fra Lindesnes og til Salten, i stedet som skeid, skeidaker, skeidsmo, leikvang og så videre. Felles for så er det tre eksempler her, da, i hvert fall, er at det har vist en annen dimensjon i tinget enn det juridiske og det politiske, og trekker med ting vi løper langt der også. Her er folkeliv, marknad, hestekamp, det er spil og det er dans. Og dette er et aspekt som av ulike årsaker ikke har blitt samme oppmerksomhet i forskningen. Ser vi på etymologien til begrepet ting, så vittner jeg tilbake til et svært mangetydig begrep. Da. På norrønt og gammeltysk og engelsk er ting forsamling, noe som knytter sammen, og dette er vist igjen tilbake til det protogermanske tinga, noe som er fastsatt i tid. Ting dreier seg nærmere opprinnelig om kollektive, fastsatte og tidsavgrensede møter. I tillegg har vi selvfølgelig den andre aspekten med ting, altså objekter, ting som er samlinger av gjenstander. Og det nettopp dette her, det elementet her, i det følge vi skal komme inn på. Vi skal forlate så tinget, og se nærmere på hva vi kan omtale som multifunksjonelle møtested i forhistorisk og historisk tid, og jeg kommer til å argumentere for at mer kunnskap om deg er stor betydning. Foredraget er strukturert i to deler. Den første halvdelen omhandler en prestasjon av viktighetsplassen Bjørke med Lærdal, og jeg ønsker her å gi et innblikk i lokaliteten sin funksjon, etterfylt en diskusjon av posisjonen den har innenfor et bredere sosialt landskap. Utgangspunktet er en tilnærming som tar hensyn til den lokale kulturhistorien og kontekstene, snarere enn å ta utgangspunkt i mer generelle sosiale, økonomiske eller politiske teorier og modeller. Forhåpentligvis kan dette i del 2 stimulere til en bredere diskusjon, knyttet til det store spektret av knutepunkter og samlingssteder som fantes i vikingtid og middelalder. Og dette kan i seg selv kanskje også inspirere til nye perspektiver på tingene, og det bredere aspektet av aktiviteter som foregikk i forbindelse med deg. Bjørkum har vi her da, befinner seg rundt 130 meter havet, 20 kilometer oppstrøms av Lærdal. Den historiske bebyggelsen består av marginale gårder, og når vi tok til utgraving i 2009, så var det hverken kjent gravrøyse, eller løsfunn, eller andre ting fra området, så var det ingen indikasjon på at det har vært noen sentral bosetting her i forhistorisk tid. Ganske snart i midlertid så ble det avdekket et veldig begrenset område, i vår forstand i hvert fall, på 1500 kvadratmeter, med veldig feite kulturlagsmasser, svartjordsmasser, med masser av bevarte bein. Da.
På tross av at Universitetsmuseet i Bergen i godt over 20 år har hatt omfattende registrering av utgravingsaktivitet i Lærdal, er det ikke påvist tilsvarende sedimenter i dalen. Derfor tror jeg at snarere enn lokalklimatiske og jordkjemiske forhold, må vi se akkumulasjonen av svarthusområdet og bevaringsforholdet i forbindelse med aktiviteten som foregår på stedet. Det mest sannsynlige forklaringen er at det har vært relativt omfattende aktivitet på Bjørkum, og en relativt kort periode har, og det har vært en veldig kort periode, slik at de organiske komponentene ikke har tid til å brytes ned. Da. Og det har skapt et mer basisk miljø som er bevart gjenstandene. Ser vi på de botaniske analysene, så vitner området allerede var dyrket og ryddet i overgangen mellom seinelyttestid og bronsealder. Og vi ser at på Bjørkum har det foregått dyrking i bakkeskråningen mot lokalitetene frem til romertid. Men fra yngre jernalder er det ingen sikre spor i dyrking. Derimot er det dokumentert korn fra mange av de arkeologiske anleggene, og at dette er en sterk indikasjon på at kornet er transportert til lokaliteten utenfra. I det samme prøven, i de samme periodene, er det nedgang i beiteindikatorer, samtidig som makrofysikkprøven inneholder en rekke soppsporer, som vitner om god oksygentilgang i avsetningen, og at dette knytter botanikeren til mye tråkk og øvrige forstyrrelser i jordsmonnet. Videre har yngre jernaldersedimenter veldig høye verdier av trekullstøv, som kan knyttes til omfattende bålaktighet på stedet. Ja, vi kan gå tilbake og se her. Vi ser jo her husanlegget, og snakker litt om det. Bortsett fra at alle husanlegget befinner seg innenfor et lite område langs elvebreddene, er det ikke mulig å kjenne igjen noen streng plan eller romlig organisering av bygning og aktivitetsområdet på stedet. Tilsammen ble det dokumentert i hvert fall 9 sikre husstrukturer, og i tillegg en del mindre og mer usikre som kan representere skur eller lignende konstruksjoner. Det var ingen tegn til oppdeling i mindre rom eller bygninger eller egne hus for dyr, slik som stall eller fjøs. I forhold til samtidig yngre jernaldershus er det en rekke likheter. Samtidig fremstår bygningen på Bjørkum stort sett som mindre, lettere, mer midlertidige og kortvarige. Dette understrekes ved at stolphullene gjennomgående ganske grunne, med ingen liten skoning, og de få indikasjoner på utskiftingen. Det mest overraskende arkitektonisk sett var forekomsten av 13 såkalte grophus, pluss 6 andre groplignende eller teltlignende strukturer. Antallet er ganske lite sammenlignet med tilsvarende lokaliteter i Sør-Skandinavia, men dette er den største konsentrasjonen av grophus, ikke bare Vestlandet, men Norge. I forskningen har grophuset blitt tolket som håndverk og produksjonsenheter. Flertallet av grophuset i Vest-Norge synes det representerer permanente og solide stolpebygde strukturer med mange like strekk til det man finner i de yngre jernalderslokalitetene i Sør-Skandinavia. Grophuset på Bjørkum fremstår imidlertid lettere og mindre permanente konstruksjoner. Og i den sammenhengen her vil jeg trekke fram en nytt studie fra Jørgensen og Nøgaard Jørgensen i Danmark vedrørende grophus og sesongmessige samlingsplasser i yngre jernalder. De anvender historisk kjente samiske kirkebyene i Nord-Sverige som forståelseramme for sjøskandinaviske grophuslokaliteter. Kirkebyene representerer samlingsplasser knyttet til religiøse høytider og markedsaktiviteter, i tillegg til politiske og juridiske institusjoner. De tilreisende samefamiliene hadde her egne hytte, så det overnattet så lenge samlingen foregikk da. Sekundære aktiviteter som følger opphold i grophuset var ulike former for håndverk og produksjon. Og jeg mener at det tilsvarende scenario passer langt bedre for grophuset på Bjørkum enn at det er sporet til mer permanent tilstedeværelse og håndverkaktivitet og bosetting. Litt om funnene på Bjørkum. Det var ganske lite funn, til sammen var det mindre enn 1200 gjenstander. Materialet består av verdilagte objekter som personlige eiendeler og utsmykking som perler, som vi ser her da. Dominerende blant redskaper var små, det vi antar er multifunksjonelle kniver, men det har funnet andre, mer spesielle objekt, sånn som flere nøkler, som vi ser to av her da. En del av råmaterialet var tilgjengelig lokalt, mens tilgjengelse av andre råstoff kan knyttes til mer omfattende geografiske distribusjonsnettverk. Her ser vi spinnehjul og vevlad som kan knyttes til utmark og setring. Det kan se ut som at noen tekstilene som er produsert på plassen har vært av veldig høy kvalitet. Funn av uferdig perle i Berkesdal vitner likeledes om tilstedeværelsen av mer spesialisert håndverk, og kan trolig knyttes til fjellområder rundt Lærdal som er rik på Berkesdal-forekomster.
På Bjørken ble også funnet en rekke gjenstander av bein og gevir, slik som nål og spillebrikker. Spesielt viktig avkuttet reinsgevir, samt små flis og øvrige fragmenter av gevir, som er knyttet til produksjon av bruksgjenstander, og spesielt til kammakeriet. Tilsammen inneholder materialet spor etter bearbeiding av minst 10 kammer av tidstypiske vikingtidsvarianter. Det ble hverken funnet regulære verksteder eller spesielle produksjonsområder. Det er verdt å merke seg at bein til reinsdyr mangler i det osteologiske materialet, altså alt beinmaterialet på Bjørken bevart. Det var ingen bein av rein, kun det her gevira. Og tar her vitne om at gevira blir fraktet til stedet som råstoff, snarere enn at reinsdyrfangst har vært noe som man drev med fra boplassene. Ser vi utenfor huset. I utendørsområdet mellom huset er dokumentert store ildstedsanlegg. Da snakker vi om mange, mange meter, 3-4 meter største. Og rundt 40 kokeroper. Kokeropen er et fenomen som kronologisk knyttes til eldre jernalders gårdsbosetting. I overgangen til... I overgangen til yngre jernalder ble langt mer sjeldne, men ansamling av kokeroper ser ut til å avgrense data til mer spesielle kontekster, like sentralplassene på tunanlegget. Her ser vi tunanlegget på Stryn, som den før i dag, på Sausjord også i Voss, og det er også kokeroper datert til vikingtid og middelalder. Det synes det er rimelig å knytte store utendørs ildstedsanlegg av kokeroper på Bjørkum til sosiale sammenkomster, knyttet til festing og deling av mat for å opprettholde og styrke sosiale bånd. En tredjedel av anlegget her inneholdt også ubrente bein og eller beingjenstander. Den tilsynelatende intensjonelle deponeringen av ubrente bein i kokeroper indikerer offringer, så vel som komplekse rituelle handlinger knyttet til avhending av dyrbein. En mulig tolkning er å se det i forbindelse med rituell tilbring av kjøtt, for eksempel i forhold til blot eller lignende strukturer. En annen sak, en steinplattform. I det sentrale området på lokalitetene avgrenses mot øst av et 3 meter høyt svaberg. Vi ser det svaberg her. Lokaliteten ligger her borte. Dette er den nye veien, så den lå hele veien under lokalitetene. Der har vi berget. På toppen av berget er det konstruert en hel plan rundt 150 kvadratmeter platting av nevestore stein. Vi undersøkte den ikke ved utgravingen, men lokalbefolkningen hadde i hvert fall ikke kunnskap om alder eller funksjon. Det er derfor vanskelig å komme med klare konklusjoner om årsakene i bygging av plattformen. Men skulle det vise seg å være samtidig med yngre jernaldersaktiviteten i området, ville det naturlig å tolke den som en slags scene, og fra plattformen har vært utsyn til hele nedenforliggende boplassområdet. En tolkning kan være at plattformen er konstruert i forhold til rituelle formål. Nærliggende i hvert fall er Norrøns sagas beskrivelse av Horge, et hellig sted tilknyttet til slakteoffer og blot, ofte i forbindelse med anlegg av stein. Og en sånn slik mer kultisk og ritualisert forståelse av Bjørkum finnes videre støtte dersom vi ser på stedet sin landskapsmessige karakter og plassering. Her ser vi typisk sånn her oktoberdag i Bjørkum, der det er masser av, her er det helt grått, og så er det masser av sol her borte, veldig kaldt her. Bjørken er lokalisert i en flaskehals i bunnen av en dyp dal, omgitt av bratt og vilt landskap. I historisk tid var området kjent for hyppige oversvømmelser og skred vinterstid. De høye fjellene som omkranser lokalitetene førte videre til at sola forsvinner i flere måneder i løpet av senhøsten og vinteren, noe som medfører at bjørken fremstår som mørkt og spesielt kaldt sted i dalen. Kombinasjonen av særlige naturfenomener medfører at bjørken skiller seg ut i forhold til omkringen i landskapet, som en slags overgangszone til det mer tammende og åpne jordbrukslandskapet lenger nede opp i dalen. Bjørken er plassert direkte under en distinkt klippeformasjon, Jutlamannen. En mytologisk skapning forvandlet til stein, en dramatisk hendelse som er dypt forankret i lokale historie og myte. I profil fremstår Jutlamannen som en gigantisk skikkelse, en jotne, som stirrer rett ned på lokaliteten. Lignende steinformasjoner i norrøne og samiske mytologier knyttet til spesielle religiøse og kultiske krefter, og markerer ofte spesielt potente områder i landskapet, plasser med økt hellig og rituell kapasitet. Litt om Bjørkens funksjoner og historiske kontekst. Det er vanskelig å danse et klart bilde der funksjonen av Bjørken kan ha hatt yngre jernalder. Det ser ikke ut til å ha vært en helt vanlig gård. Det er problematisk å gjenkjenne noen klare organisatoriske prinsipp og plassering av bygningsmassene, klare aktivitetsområder mangler også.
Videre fremstår både mengden og omfang av produksjon som relativt begrenset. Funn av blant annet vektladde bly indikerer likevel en viss forekomst av standardiserte vektmål og tyskhandel, og noe gjenstandsmateriale vitner om mer spesialisert håndverksproduksjon. Kanskje svaret i stedet at Bjørkum hadde en rekke ulike og overlappende funksjoner. Tolkningsproblemet er kanskje derfor snarere av analytisk art, med mangler klare begrep og modeller for å beskrive stedet som Bjørkum og relasjonene til øvrige steder i vikingtidens sosiale, politiske og økonomiske landskap. Og dette skal man se mer på i siste halvdelen av presentasjonen. I det Stefan Brink omtaler som romlige historie, anvender han stedsnavn for å skape en narrativ der målsettingen av skrivende historie, der mennesker ikke agentene, men landskapet er. I et slik perspektiv kan typonomiske data bidra med en bredere forståelse av Bjørkums posisjon innenfor større sosialt landskap. Stedsnavnet Bjørkum knyttet seg til et eldre dativ, dokumentert rundt 1350, som nominativt bjørker, og knyttet seg dermed til andre kjente bjørktoponyer, der det mest kjente er Birka på Bjørkøy i Sverige, men det finnes også en rekke andre eksempler fra Norge, slik som Bjørkøy, Bjelkerøy, Bjørkøy og Bjørkomp, som alle trolig er relatert til samlingssteder, der det har foregått ulike former for vareutveksling og handel i yngre jernalder og middelalder. Bjørkum ligger over foten av fjellet Horgehånda, og rett over på andre siden av dalen kneiser fjellet Tingstavnåsi opp. Toponymet Tingstavnåsi kan knyttes til ting, altså steder som vi har vært inne på i dag, med juridiske og politiske funksjoner. Og vi har innledningsvis allerede nevnt at i tilknytning til tingene så skjedde det en rekke øvrige aktiviteter. I en pågående studie av Horgehånda sin utbredelse og betydning har navneforskeren Eldar Heide viste til at det ser ut å være klare relasjoner mellom fjell med Horgenavn og spesielle landskapsmessige særtrekk. Spesielt trekker han frem vanskelige passasjer og innsnevring i landskapet, steder der kommunikasjonslinjen brytes og han er tvunget til å foreta omveier. På samme sted viser Heide til at ofte å eksistere ulike former for grenser, og det er heller ikke uvanlig med antropomorfe steinformasjoner. I forbindelse med Horgehånda i Lærdal viser Heidi nettopp til gamle vei fra linje i landskapet, som fremstår som vanskelig å forsere, og denne bakenforliggende navngivningen kan relateres til, muligens relateres til religiøse og kultiske forestillinger. Fullt klart at den assosiasjonen med stedsnavn er problematisk og usikker. Allikevel så fremstår det som fascinerende, og jeg mener at på en eller annen måte så viser det til at området hadde en form for sentral posisjon i et bredere sosialt landskap. Indre Sogn representerer også et grenseområde med kyst og innland. Et sentralt veikryss der kommunikasjonslinjer over fjellet alltid har vært viktig. I historisk tid og i middelalder var det flere sesongmessige marker i Sogn, og mest kjent er selvfølgelig Lusekaupangen i Kaupanger og Lærdalsmerknaden. Dette var markedets tiltrakk til store folkemengder både fra innlandsbygden i Øst-Norge og fra landskapet rundt Sognefjorden. Mindre belyst, selv om Kjetil innpå i stad, er så her historiske samlingsplassene mellom folk fra innlandet og fjorden i fjellet, fjellstemna. Vi skal komme tilbake litt senere, men i samlingen her til strekkelig nevner at det rundt Lærdal og Bjørkum finnes flere som dere så kalt Hallingskeid og dansested. Vi ser det merket her da. Der med Bjørkum så har vi så her Hallingskeid, det her tre der, med et fjerde her nede, og så har vi så dansested da. Men det her kommer vi tilbake til. Bjørkum har hatt en spesielt strategisk plassering i forhold til gamle ferdselåret. Historisk tid har det gått stier som har forbundet dalføret i nord og sør, og mellom kysten i landet. Den ellers veldig strie Lærdalselva, som er her da, passerer rolig forbi Bjørkum, og dette er et av få steder der det naturlige vadesteder i den delen her dalen. Bjørkum befinner seg videre i et grenselandskap mellom innland og fjord, og historisk tid så markerer omtrent det samme landskapet grenser mellom Lærdal og Borgund Skipreide og mellom Prestgjeld. Flere forskere mener, har merket seg ofte synes det var en relasjon mellom samlingsplasser på ene siden og historiske grenser på andre. Sentrale vadested og kryssningspunkt ser likeledes ut til å ha en tilsvarende korrelasjon med ulike former for multifunksjonelle lokaliteter eller samlingsplasser. Og dette fører naturlig over til spørsmålet om når var Bjørkum i bruk. Det er datert mellom 60 og 70 såkalt disse 14 prøvelokalitetene. Det er fordelt sånn som det er her. Alle innenfor 8. til 10. århundre etter Kristus, og det er to hovedfaser. En liten del av prøvene innenfor perioden
850 til 1050 til Kristus. Det ser vi her, markert I blått. Det var vanskelig å se, men det var litt synd igjen. Og de ser særlig ut til å være knyttet til gjenbruk av eldre bygninger. Etableringen og hovedfasen av Bjørkum faller alle innenfor tidsintervallet 700-850. Altså Bjørkum I stort sett brukt I perioden 700-850, en periode på rundt 150 år. Etablering av Bjørkum sammenfaller med en kulturhistorisk overgangsperiode der samfunnet gjennomgikk I Norge veldig djupe strukturelle endringer. Etter 150 år etter Bjørkum etablert, sammenfaller hovedbruksfasen slutt med en periode der vestnorske samfunnet blir involvert I nye og komplekse nettverk med omverdenen. Eksplisert blandet med tokt av migrasjon av vestover, begynner rikssamling og nye sosiopolitiske styringsformer. Til den samme perioden kan det også påvises vesentlige strukturelle endringer I jordbruk, økonomi, bosetting og en selv intensifisering I utnyttelse av utmark- og fjellområdet. Den økte betydningen av produkter for fjellområdet I Sør-Norge kan ha skapt nye muligheter for en rekke ulike aktører. Vi må se for oss en situasjon der fjellplateauet fungerte som en arena der ulike lokalsamfunn fra Øst- og Vest-Norge I stigende grad kom til å utnytte samme geografiske områder og ressursene. I tillegg indikerer nye data et mer komplekst bilde der det kan også se ut at fjellområdet ble utnyttet av mer mobile fangsamfunn, knyttet til mennesker med en finsk-ugrisk tradisjon og en samisk identitet. Samtidig som dette her selvsagt skapte veldig mange nye økonomiske og politiske muligheter, impliserte også dette intensiverte samspillet mellom mennesker fra forskjellige landskap og tradisjoner, et scenario med muligheter for økt sosiale spenning og stress. Etablering av institusjonene som det tidligere nevnte Hallingskeida og tilsvarende stevneplasser I fjellet, hvor det foregikk et bredt og sært sammensatte sett aktiviteter, kan godt ha blitt sementert I løpet av tidsrommet her. Til slutt skal vi derfor komme inn på disse institusjonene som mulig plattform for en bredere forståelse av Bjørkum og aktivitetene som kan ha foregått der. Her ser vi et bilde fra plass til Hallingskeisanden som jo helt lå oppe I sommer. Her står han inne I en sånn teltring inngang her da. Den ligger her oppe, og så har jeg flere teltringer, og så flere steinbuer bortover her. Fjellstevner, eller såkalt skeide- og dansesteder, representerer, som vi hørte tidligere I dag, lokaliteter I fjellet der folk fra Øst- og Vest-Norge møttes på høsten. Bortsett fra folklore og spredte kilde fra 1700-1800-århundre, institusjonene hovedsakelig kjent gjennom islandske sagene. I kjernen av særfestivalene var et veldig bredt spekter av ulike konkurranselementer. Alt mye rart. Det mest kjente jo selvfølgelig hestekamper, men de får ikke også kukamper, hestevedeløp av vanlige, bryting, løpekonkurranser, dans og kappleik, historiefortelling, etc. For hybridene kjenner også at de konkurrerte med hvem som hadde de beste kakene, de flotteste gullrøtterne, altså en hel rekke ulike ting da. Så det vi snakket om en rekke arenaer der individer hadde mulighet for å vise frem, for å skaffe seg sosial status, heder og ære. Ved siden av konkurransene foregikk det tyskhandel med varer som kniver og andre redskap I jern, hjemmespunnet garn, finere tøy og tekstiler, og så videre. Et helt integrert og veldig sentralt element var festinger, som involverte et veldig stort konsum av ulike matvarer, samt intensiv drikking av alkohol. Festivalene kan betegnes som form for kommunikasjonssenter, og det var viktige arenaer for unge, selvfølgelig å finne seg partnerer, og for slektskapsallianser. Etnologen Svale Solheim mente at de historiske skeide av dansene var en senere utvikling av førkristne symbolske og rituelle strukturer, knyttet til en offentlig kult, relatert til innhøsting, og særlig knyttet til fruktbarhet, offring og slakteritualet. Aktiviteter, mente han, hadde som formål og symbol skille det kvalitet beste fra det mindre verdifulle. I en sånn tankegang så var en av de viktigste formålene med dyrekampene og kappridningene, og velgen av høyeste form for offer under blodet I form av det aller beste for dyr. Det kan også vise til en annen side med dette stevnen, som mer burlesk eller karnevalistisk. Der det utspilte seg en vidt spekter av veldig merkelige skikker og former for unormal oppførsel, som indikerer en situasjon da,
de normale normer og ideene og vite sannheten hele tiden ble utfordret og testet. Det er antydet at mange av de abnormitetene som utspilte seg, faktisk synes det å innovere med en eksplisitt narre loven, og kanskje til og med ting i seg selv, med øvrighetene, faste prosedyre og bruken av skreven lov. Skal man prøve å summere opp her kort, så kan man si at hverken Skeide eller Dansene, eller de tidligere nevnte samiske kirkestiene, kan brukes som en direkte analogi for å forstå de aktivitetene som skjer på Bjørkum. Men jeg synes det åpner opp for et bredere spekt av tolkninger enn basert på mer abstrakte og formaliserte modeller. De bringer frem noe av kompleksiteten vi står overfor når vi forsøker å aktivisere eller definere ulike form for samlingsplasser eller multifunksjonelle lokaliteter. Der det nødvendigvis ikke er stengt skille mellom rituelle aktiviteter, alliansebygning, fest og konsum, produksjon og handel, spill og konkurranse, eller underholdning og ren rekreasjon. Når vi trekker frem med alle trådene, spor etter bosetting, konsum, kult, håndverk og produksjon, typonomiske data, etc., er det ikke vanskelig å se for seg at Bjørkum kan ha spilt en viktig rolle i det sosiale og det mulige interetniske landskapet, som bare ikke omfatter Lærdal og del av Indre Sogn, men som også kan ha forbindelselinje til fjellområder og videre østover. Vi mener at en kan forestille seg Bjørkum som en del av et større nettverk av lignende steder som etableres ved overgangen til yngre jernalder. Og et landskap med mer spredt bosetting, som Sogn og innlandsområdet i Sør-Norge, kan slike steder fungert som kommunikasjonssentraler eller multifunksjonelle møtested, viktige institusjoner for å opprettholde og styrke sosiale relasjoner. Takk.